Ja, hvordan går det med deg? Bra, med deg? Går bra med meg, lenge siden sist? Ja. Det var tusen flyt. Ja. God morgen alle sammen. I dag så skal jeg ut og fly drone. Jeg skal ta og lære opp en person til å fly drone til et oppdrag. Jeg er litt usikker hvor mye av dette jeg kan filme, men hvis jeg får filme noe, så kommer det opp. Hvis ikke jeg får filme noe, så blir det en mer et hopp til et annet klipp da. Ellers så er det er litt tidlig, det er ikke så tidlig tror jeg. Klokka er 9, og jeg sitter og venter på han, fordi han er på vei. Så når han kommer, så skal jeg ta og stå på Ninebotten min bort dit. Ettersom at jeg skal møte ham ved Kiwi, hvis jeg husker riktig. Batteriet sånt er ladet opp, alt er sjekk. Tommel opp for den. Da har jeg vært på Ekeberg med en annen for å lære han å fly drone. Nå skal jeg hjem og lade litt batteri, fordi han skal ta og lære litt mer. Og første undervisning synes jeg gikk bra. Han gjorde veldig bra for første gang. Og han trenger kanskje å øve litt mer på å være litt mer følsomme på, ja, på joysticken. Da. Jeg beklager for at det ikke ble så veldig mye klipp ut av den, altså at han fløy, men det er litt på grunn av at det er første gang jeg møter han, og ja. Yes, da har vi kommet oss hjem, men jeg skal dra til House of Nerds. Fordi jeg skal ta og møte en som heter Nikolai, og så tror jeg at jeg skal møte en han er med. Jeg husker ikke helt navnet hennes, men jeg er venninna til Nikolai i hvert fall. Så har jeg vært ute og lært opp en å fly drone. Så har jeg vært og gått i tur med Soya, vært en tur opp på Nordic Screens for å levere en kabel til Truls. Så nå blir det egentlig bare å game litt da, eller henge med folk som er der. Stakkars Ninebotten ligger den der helt alene. Nei, jeg skal ta den opp nå, ja. Så må vi støtte oss litt, da. Fordi kamerasekk og ja, det er mye. Oi, nå var det nesten som vi mistet balansen, ja. Jeg er litt usikker om jeg skal bruke autofokus når jeg kjører. Det er litt vanskelig å fokusere mens jeg må konsentrere om veien. Men vi er på vei til House of Nerds. Jeg håper ikke det blåser så veldig mye. Og jeg har ikke spist så mye i dag, så jeg tenkte å spise en rundstykke på veien. Fordi hvorfor ikke? Det rundstykket er godt. Og da er vi med fremme på House of Nerds. Jeg spiser ferdig denne rundstykken her. For jeg går inn, tenkte jeg. Men
For å se om det er noen folk der også. Det er jo en hverdag, så vi får se hvor mange folk det er der inne. Yes, jeg kommer inn på House of Nerds. Nå venter jeg på Nikolai og venninna til Nikolai. Her så har jeg snakket med en som jobber her. Han har vært i New York og han viste meg noen mobilbilder. Så jeg bare gleder meg til å se når han legger ut på Facebook-siden hvordan de ekte bildene så ut fra kameraen. Så bare det man så på mobilbildet, det var sånn, wow. Det var bare, wow. Og jeg har veldig lyst til å dra til New York, men vi får se. Når den tiden kommer, kanskje jeg drar, kanskje ikke. Men det er ikke noe som er planlagt helt ennå da. Når det kommer en annen ting jeg nevnte det mens jeg sto, det er at jeg har kjørt uten autofokus på noen episode. Litt på grunn av denne linsen jeg bruker her. Den er veldig bråkete når det kommer til autofokus. Noen ganger så er det lettere å ha autofokus, synes jeg. Så om dere irriterer veldig mye om den der lyden av motoren, den brrr-lyden, så må du gjerne kommentere det i kommentarfeltet. Så kan jeg ta og kjøre manuell da, hvis dere synes det er irriterende. Eller så fortsetter jeg bare med å kjøre autofokus. Egentlig greit. Ja, hvordan går det med deg? Bra, med deg. Går bra med meg, lenge siden sist? Ja. Det var 1000 flyt? Ja. Ja. Nei, du var jo innom på Trusman-naturen også, var det ikke? Jo, det var jeg var. Ja. Så, hva er det du skal spille i dag da? Jeg tror det går i CS. Det går i CS. Ja, nå så meg feil vei, ja. Så hvilken level er du i, da? Silver 3. Silver 3, det? Wow. Det var Nikolai, og denne stolen her er sinnssykt deilig. Det er mye bedre å sitte i denne stolen her enn den stolen jeg sitter hjemme, sånn her en typisk kontorstol fra, ja, helt riktig, IKEA. Yes, da har jeg vært på House of Nerds og vært en liten tur. Nå skal jeg hjem og mulig spille litt Overwatch, kanskje streame, jeg er litt usikker. Prøve å ligge på rundt, da nå kommer jeg til å ligge rundt kanskje 4-5 minutter. Ellers, ta og like denne videoen hvis du likte det, ta og kommenter nede i kommentarfeltet hvis du lurer på. Og hvis du ikke er abonnert, så gjør du det, fordi da blir du en Skyvision. Nei, det blir du ikke. Skyvisioner. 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 Har du ikke abonnert, så gjør du det, fordi da kan du bli en del av Skyvisioner. Ja, det skjønner. Skyvision Kasper, Skyvisioner. Uansett, så setter jeg stor pris på det. Ha det bra.